Og en barnevernspedagog, Tooji. Velkommen. Takk skal du ha. Hei, hei. Hei. Godt å se deg. I like måte. Hei. Du har jo altså da fått ny jobb, får vi si, innen barnevernet. Nå skal du være med på å ufarliggjøre barnevernet for innvandrere. Riktig. Hva er det med dere som skremmer dem? Jeg tror det som kanskje er det mest skremmende, er jo når man ikke har nok informasjon om hva barnevernet er for noe. Jeg tror ikke folk flest vet at barnevernet er en hjelper. Og man tenker på de verste scenarioene, at det blir en omsorgsovertagelse, eller rett og slett de verste scenarioene. At de skal ta fra dem barna? Ja. Så det vi ser veldig mye i arbeidet med minoritetsfamilier, og spesielt når jeg jobbet i Gamle Oslo barnevernstjeneste, der flesteparten av sakene mine var med minoritetsfamilier, var at jeg hadde veldig fin dialog med barna, men at det var den eldre generasjonen som på en måte kviet seg til å samarbeide. Og det er jo nettopp på grunn av at de kan fra før ha en ganske dårlig relasjon til stat eller regjering. For eksempel jeg som kommer fra Iran, der har jo folk en ganske dårlig relasjon til det. Og så kommer man til Norge, og så skal man plutselig få et positivt bilde. Og det blir jo å snu alt på hodet igjen. Så jeg skjønner at man kvier seg, men det er nettopp det å kunne skape den tilliten og den forståelsen at barnevernet er en hjelper. Og 90% av de tiltakene som vi setter inn er økonomiske tiltak, avlastningstiltak, hjelpetiltak. Og kun i de verste scenarioene så er det omsorgsovertakelse, og det er et fåtall der det skjer. Da må ting virkelig være så ille, og må gå gjennom en så lang juridisk prosess for at det skal skje. Men hvordan skal du farliggjøre barnevernet da? Jeg tror kanskje jeg har veldig mye på hjertet mitt, og jeg har et veldig brennende engasjement for det som jeg ser, og de problemstillingene jeg kommer overfor. Jeg tror ved å bruke den profileringen som jeg får, sånn som her og nå, så får jeg snakket ut om de tingene som jeg brenner for. For jeg ser, når jeg jobbet i barnevernstjenesten, så var det så mange vakre, flotte mennesker som gråt med disse barna, lo med disse barna, og virkelig puttet hjertet sitt i det. Men ingen ser disse. Man hører jo kun de verste skrekkhistoriene der de tok fra meg barnet mitt, og de hjalp meg ikke. Men det er så mange flotte historier også. Man får aldri høre om dem. Og det er så mange som dermed ikke får tak i de ressursene som barnevernet har, og som de er villige til å stille opp med, nettopp på grunn av at de kvier seg og er redde. Jørn, med din erfaring som politimann, har du noen innspill til Tooji? Jeg kjenner jo igjen den problematikken, da, det med minoritetsgrupper og overfor autoriteter. Så politiet har jo også en vei å gå der. Så det er veldig gjenkjennbart det du beskriver. Men jeg tror det også har litt med det der fagspråket, og det merker jeg nå som jeg kommer inn i byråkratiet, at jeg som på en måte ikke kan et slikt språk, går og sier sånn, cut to the chase, hva er det du egentlig har å si? Slutt å gå rundt grøten. For jeg har jo ikke jobbet i et sånt felt, og plutselig komme fra da jeg jobber ute i feltet, til direktoratet som er et administrativt nivå, da har jeg en veldig stor fordel. For ikke kun har jeg den kompetansen i bakhånd at jeg vet hva jeg snakker om. Jeg har vært i feltet nettopp og opplevd det first hand. Men de må også muligheten til å gjøre noe med det. Så derfor så skal jeg faktisk bli med nå på å sette mediestrategien, eller kommunikasjonsplanen, for barnevernet 2013-2016. Men merker du at det gjør noe med tilliten din overfor minoritetene da, nå etter at du har vært med i Melodi Grand Prix og at du er en artist? Jeg tror folk ser at barnevernspedagoger kanskje ikke er hekser som kommer flyvende inn på skaftet sitt, men at det er mennesker. Og la oss være ærlige, det er akkurat som hvis du får ikke akkurat det samme, men hvis du får en servitør da, så kan det være god service eller det kan være dårlig service, men det er mennesker, og mennesker har forskjellige sider, det er ingenting som er sort-hvitt. Men barnevernet er der for å hjelpe, og det er det som barnevernet er der til for. Beskytte barn og hjelpe. Dere har begge to yrker, et veldig håndfast og et som jo egentlig er litt mer usikkert. Kanskje ikke lenger for deg da, men i hvert fall for deg, Tooji. Hvordan synes du den kombinasjonen er? Det funker fint. I direktoratet så har de forståelse for nettopp den profileringen at det er viktig for meg å ha begge de verdenene. Så de gir absolutt en åpning for at jeg kan spille litt som artist også. Lykke til som, la meg nå se, artist, barnevernspedagog, forfatter og politimann. Riktig, Silje. Tooji, du skal komme tilbake litt senere i sendingen. Vi skal lage taco med deg også i dag, faktisk. Absolutt. Jørn, tusen takk for besøket. Jo, hyggelig.
Det er torsdag, det er snart helg, og det er tacodag. Og vi er veldig glad i taco. Og det er jo sånn at de gangene man har spist taco, spesielt hos andre, så legger man jo merke til at folk gjør dette på veldig forskjellige måter. Og dette har vi jo rett og slett tatt på alvor. Og laget vårt egen lille spalte som vi har hver torsdag, som heter Få se på tacoen din. Hei igjen, Tucci! Velkommen til mitt caliente taco. Jeg og Pepe skal lage litt taco til deg. Du og Pepe? Hvor er Pepe? Jeg vet ikke, han er veldig liten. Veldig, veldig hyggelig. Og vi er så glad for at vi skal få lov til å se på tacoen din. Du, det høres veldig feil ut, den der setningen der. det ser helt Ja, du skulle hørt hva den egentlig skulle hett, så dette er en klar forbedring. Men er du glad i taco? Spiser du taco ofte? Jeg er ganske glad i taco. Veldig enkelt å lage. Og altså, når jeg snakker om mat, så får jeg lyst til å ha sånn skånsk dialekt så her, va? Så jeg gillar taco, verkligen. Så är jättebra. Hører jeg Tina? Rött och så här, va? Ja, riktig, ja. Ja, jeg gillar det. Du, dette blir gøy, merker jeg. Skal vise deg hvordan jeg gjør det her? Ja, er du skjellmann? Du er ikke lefsemann? Jeg er en skjellmann. Jeg er ikke lefsemann. Hvorfor er du Hvorfor er alt det skjellmann? vi sier er koffert nå, liksom? Jeg vet ikke, it's in your head. Ja, fordi jeg liker når når skjellet knuser, så er det litt gøy, for da liksom blir det liksom masse forskjellig, og så blir det en blanding, og så kan du ta og spise med gaffel etterpå. Ja, men nå skal vi se. Det er en strategi bak Det det er en her. strategi. Vi Ja. gleder oss nå til å se altså Tucci-taco. Hvis vi først da kan bare oppsummere, hva må du ha i tacoen I min for taco å bli glad? så må jeg ha litt grann så her jalapeños. Og så må jeg må jo ha kjøttdeig, og så må jeg ha litt grann av det grønne greiene her. Du Sånn. kjører salat, ja. Kjører ikke du salat i tacoen? Kjører du ikke salat? Jeg kjører ikke salat, det er ikke mye Du annet. er jo taco-villmann. Agurk. Den kjører jeg da. Agurk, faktisk. Gurke. Gurke. Ja, jättebra gurke. Og så må jeg ha litt så her salsa, da. Ja. Jättebra salsa. Og så er det da selvfølgelig oliven. Oliven? Hva slags perser hadde jeg ikke vært uten oliven? Ah, det er Og en da må det persegreie. være sorte... Sorte oliven. Ikke grønne. Nei, for de er litt mer sånn sorte, litt mer sånn milde. Ok, men da prøver vi å se hvor mye får plass vi har sånn. Ja. Da begynner vi først. Begynner alltid med den her Du først. begynner med kjøttet, ja. Begynner med kjøttet, for det skal liksom være i bunn og grunn for alt. Skal det jo ikke være i bunn, skal det? Nei, jeg Nå er er det jeg ikke som enig. lager, nå er det jeg som lager taco. Ja, det er det er riktig. riktig. Bunn, Tucci taco. Du putter litt grann denne shotten i tacoen. Etterpå tar du litt grann av den grønne, for det er også litt sånn basis. Kunne ikke jeg egentlig vært litt Men det spas. her er jo bare fyll. Nei. Det er ikke fyll. er viktig. Grønt, kjære venn. Jeg skjønte. Og så unnskyld at jeg bruker fingrene nå, for det er du som skal spise Men det etterpå, gjør men det er den, rene fingre. Det er rene fingre. Ja. Så nå har jeg fått plass til litt grann agurk her. Veldig bra. Og så må vi ha litt grann jalapeños. Den er... Veldig mye grønt foreløpig. Du, det er masse grønt, men jeg er en grønn gutt, vet du. Og så tar vi litt grann av de olivene her sånn. Det er vel det som er mest uvanlig på tacoen din. Du, det er ikke uvanlig. Det er... Litt uvanlig, da. Perse er det kjempevanlig. Hva er det rareste du har sett noen bruke i tacoen? Jeg har sett veldig mye rart oppi noen sin taco. Ja. Dere to. Jeg tulla. Så nå har vi litt av det her, ikke sant? Og svaret Veldig på koselig. spørsmålet mitt var... Og så tar vi det her til slutt. Det er ikke en rar taco. Slutt! Ja, det er Slutt ikke å være diskriminerende. Samfunnet er for alle. Nei. Ta meg kaffe, ja. Men du, jeg fant ikke noe skje, så da kommer jeg til å bare helle litt over på den her. Improvisere. Sånn. Nå skal Ok. du få smake på utlendingtacoen. Og så får du si For jeg hva- smaker, ja. Ja, vær så god. Kos deg. Dette er veldig bra. Jeg er jo selv en lefsemann, så nå kommer dette til å falle fra hverandre. Ja, det har du Men jeg helt er rett i. veldig spent på den oliven. Du må få med kjøttet også. Det hørtes ikke feil ut. Funka det? Ja? Ja? Jeg fikk litt sånn sydenvibber på den. Ja, du fikk sydenvibber. Hvordan fungerte oliven oppi det Det var hele? de som ga meg sydenvibber. Ja, det var det. Ser du? Skal du Det prøve den, funka eller? veldig. Det funka bra, det. Nå var spicy og fin med jalapeños. Jeg er veldig spicy og fin, vet du, så jeg må ha litt grann i min jalapeño. Kan anbefale Tucci-taco. Takk skal du ha. Det må jeg se. Hvis, hvis andre har lyst til å dele tacopreferansene sine, så går det an å gå inn på vår hjemmeside og bidra der på Facebook. Vi skulle ta bilde av tacoen til Tucci.
Det sier du nå. På det Instagram-greiene du har lansert. This is just wrong, liksom! Du kan ikke si et bilde av taco til Tooji. Hodet ditt, altså. Du kan lage en ny taco til oss. Skal jeg lage en ny taco? Da lage en ny taco. Så kan jo vi avslutte i mellomtiden, og så får vi tatt bilder etterpå. Ja. Det var jo rett og slett ukas siste sending. Det var det, men vi er tilbake på mandag, og da kommer jo norske talenterdommer Alex Rosén på besøk med TV 2s nye programlederfunn Stian Blipp.